på spøkelsesjakt i et gammelt og visst nok hjemsøkt hus. Når Andreas og jeg skal lage en ny Rubikon-bok, så pleier vi nemlig ofte å dra på spøkelsesjakt for å få ideer til bøkene våre. Så vi to, vi har vært på en del spøkelsesjakter sammen. Hva var det? Best å komme seg ut herfra, tror jeg. Oi, nå var det litt godt å være tilbake på kontoret igjen, kjenner jeg. Jeg heter altså Alexander Kirkwood Brown, og det er jeg som skriver bøkene om Edvard Rubikons mysterier. Nå skal Andreas Iversen fortelle dere litt om hvordan vi jobber, så over til deg, Andreas. Hei, hei. Mitt navn er Andreas Iversen, og dette er kontoret mitt, hvor jeg sitter og tegner Edvard Rubikons mysterier. Skal jeg fortelle litt om hvordan jeg jobber med Edvard Rubikons mysterier, men også litt om hvordan Alexander og jeg jobber sammen med disse bøkene. For det starter der. Først så har vi med Alexander og jeg en brainstorming, hvor vi kaster ideer og grovskisser litt før da Alexander tar med seg dette hjem og skriver ut manus. Når jeg får da tilsendt manuset, så begynner jeg å sette opp sider og planlegge disse. Plassere tekst og grovskisse litt opp sånn at jeg får bildeutsnitt og sånt. Dette gjør jeg i Photoshop. Deretter sender jeg grovskissene til iPad, hvor jeg begynner å skisse litt mer detaljert. Så er det tusjing. Dette gjør jeg også på iPad. Når det er gjort, så sender jeg tegningen tilbake til PC-en og Photoshop, hvor jeg da plasserer teksten og lager linjene til rutene, sånn at alt strekmessige, alt det sorte, er gjort. Den siste biten er å fargelegge. Først med flatefarger, deretter litt skygger og lys, og så litt sånn spesialeffekter som tåke, for eksempel. Etter ca. 3-8 timer, avhengig av hvor detaljert tegningen er siden ferdig og klar for trykk.